Vi har ikke kontroll. Ting skjer. Livet er fullt av vonde og dårlige ting som kan suge kreftene ut av oss. Motgang kan føles som et desperant angrep, som Harry Potter opplever, hvor all glede og livsgnist forsvinner. Hva kan hjelpe oss til å takle motgang? Dere har lært om hjelpehånden. Hvordan var den igjen? La oss ta en kjapp repetisjon. Først skjer det noe kjipt, som å bli syk eller dumpet av kjæresten. Så må vi finne ut av følelsene. Er jeg redd? Lei meg? Sint? Så finner vi ut av tankene. Katastrofetankene. Hevntankene. Jeg kommer ikke til å klare dette, tankene. Det er de tre første fingrene. Så kan vi tenke videre og lete etter de positive og støttende hjelpetankene, som er grønne tanker. Og vi kan prøve å gjøre noe annerledes, som å spille litt mer dataspill, være litt mer med venner. Og helt til slutt så bør vi tenke på hvem kan vi snakke med som kan hjelpe oss. For det er ikke meningen at vi skal klare livet alene. Så er det sånn at det er ikke alltid vi klarer å tenke smart. At vi har energi til det. For når vi er langt nede, da kommer de dårlige tankene i ett kjør. Og vi blir fryktelig slitne. Sånne dager gjelder det bare å komme seg igjennom, så de går fort over. Eller vi kan forsøke å redde humøret og dagen ved å gå på jakt etter hverdagsgleder. For eksempel, hvilke aktiviteter får deg til å glemme alt? Glemme tid, sted? Når har du flow? For å komme oss gjennom dårlige tider er det utrolig viktig at vi har noen morsomme ting å holde på med. Og dette ble det forsket på etter 2. verdenskrig. I Roma ble omtrent hele byen skadet, og alle mistet nesten alt de hadde. De mistet jobbene sine, fine hus, sitt vanlige liv. Og hva gjorde at noen ble helt ødelagt av det, mens andre klarte å komme seg gjennom og få det bra igjen, og finne noe å leve for? Det viste seg at de som etter hvert fikk det bra igjen, var så heldige at de hadde en aktivitet de likte å holde på med. Og denne aktiviteten gjorde at de ble glade og engasjerte, ivrige, konsentrerte. De glemte tid og sted. Tiden fløy. Det kunne være snekring, lage musikk, spille musikk, danse, tegne, male, bake, lese bok. Og når de gjorde den aktiviteten, så fikk de det faktisk litt bedre. Sånn ble begrepet flow oppfunnet. Det gjelder å gjøre ting som gir deg flow eller flyt. Ting som gjør deg ivrig. Litt hver dag. Et annet tips er å jakte på gode følelser. Det finnes nemlig noen følelser som vi bør prøve å ha mye av, fordi de er spesielt bra for oss, og de vil hjelpe oss til å takle motgang. Vi har 16 typer glede å velge mellom. Har du opplevd noe av alt dette? Hvis ikke, kanskje du skal gå på følelsesjakt og prøve å oppleve så mange av disse gledene som mulig? Det er spesielt tre følelser det lønner seg å ha mye av. Det er stolthet, omsorg og takknemlighet. Litt rart kanskje at det er bra å ha skikkelig mye stolthet. Men tenk på alternativet. Hva er det motsatte av å være stolt? Og ikke være særlig stolt av seg selv? Det vil si mer selvavsky, mer skam, underdanighet, underlegenhet, beskjedenhet. En ikke særlig stolt person klarer ikke å tenke så positivt om seg selv og egne ting. Undersøkelser viser at mennesker som er stolte av det de gjør mer for andre helt av seg selv. En stolt rektor, en stolt lærer, en stolt fotballspiller, en stolt elev, en stolt storesøster, en stolt mamma, en stolt lege. De gjør mer for andre og jobber hardere
for andre fordi de har lyst. Hvorfor er det bra å ha mye omsorgsfølelse? Igjen så kan vi tenke på alternativet. Å ikke ha mye omsorgsfølelse, det vil si mer ego, mer selvsentrert, mer selvopptatt, tenke mer på seg selv og egne behov enn andres. Og det er lett å tenke seg hvem av disse to variantene som egentlig har det best med seg selv. Det fine med å ha omsorg for andre er at vi plutselig glemmer oss selv. Vi får litt fri fra oss selv. Når du kjenner omsorg, blir det plutselig viktigere å hjelpe andre. Og så glemmer du at du kanskje egentlig er litt trist selv. Den mest effektive måten å få venner på, å skape bånd mellom mennesker, hva er det? Et svar er å be om hjelp til noe. Det kalles Ben Franklin-effekten, etter den amerikanske stats- og vitenskapsmannen Ben Franklin. Og Franklin han ba om å få låne en bok av en av sine hatere. Og dette snudde forholdet til et vennskap. Det ble hans strategi. Han ba folk om hjelp, og så endte det med at de ble venner. Genialt! Nesten alle mennesker liker jo å hjelpe andre. Da kjenner vi oss betydningsfulle. Om du viser meg tillit og ber meg om hjelp, da blir jeg glad. Og jeg får lyst til å være snill mot deg. Og så blir du takknemlig mot meg. Og takknemlighet, det er magisk. Takknemlighet gjør folk enda mer stolte og enda mer omsorgsfulle. Som fører til enda mer takknemlighet. Som fører til enda mer stolthet og enda mer omsorgsfølelse. Og det blir en skikkelig bra runddans med gode ting som skjer. Så noe av det lureste vi kan gjøre for å snu eget humør, er å tenke på ting vi er takknemlige for. Ting vi er stolte av, og mennesker vi bryr oss om. Vi kan tenke for eksempel på tre ting jeg er takknemlig for hver kveld. Jeg er takknemlig for at jeg rakk skolen. Jeg er takknemlig for at jeg er ferdig med matteprøven. Jeg er takknemlig for at jeg er frisk. Jeg er takknemlig for at mamma og jeg er blitt venner igjen. Det vi nå har lært om kalles positiv psykologi. Positiv psykologi handler om å lære om det som hjelper i stedet for å fokusere på problemer og vanskeligheter. Så er det noen som sier, ja, men dette er jo selvfølgeligheter. Dette vet vi. Hvorfor skal vi lære om ting vi vet? Og det som skjer helt av seg selv? Da spør jeg, men bruker du det? Ved å tenke helt bevisst og øve, så styrker vi koblingen i hjernen. Og for å takle motgang så bør vi egentlig øve systematisk på hverdagsgleder og stolthet og omsorg og takknemlighet og flow og 16 typer glede. For i tillegg til at dagen den kan bli bedre her og nå, så øker vi sjansen for at vi klarer å bruke noe av det når vi virkelig trenger det.